Welcome to Studio 1430, a Norwegian talk show filled with stars from the underground. Real music, real people, and real stories. Enjoy the cult! Yes, velkommen i dag til Studio 1430. I dag har vi fått gleden av å gå hjem til til gitaristen i bandet Late Sledge. Og nå sitter vi her ute i skyggen. Og, ja. Makan i skygge. Det er ikke skygge her. Det er ikke kaldt. Det er ganske varmt og fint i Bergen i dag. Ja, sånn. Sommer hele året. Sommer hele året. Hvorfor valgte dere det bandnavnet, Led Sledge? Hvor kommer det fra? For å være helt ærlig, så er det du, Håkon, som kom med det. Det er vel egentlig det. Jeg var jo aldri helt fan av det der navnet. Jeg var jo enig. Jeg hadde jo andre forslag. Ja. Men de var jo slike gode. Altså, den kjedelige forklaringen er jo at... Gøye forklaringen er at vi var grådig fan av Sledgehammer når vi vokste opp. Den serien da, som gikk på NRK. Ja, litt beste serien. Det er der det henger jeg fra. Kan dere gi meg en liten innblikk i diskografien deres? Altså, EP'er og CD'er og demoer og... Ja, veldig kjapt. En CD. to EP'er. Par singler. Er litt kjølig? Egentlig litt dumt å ta det intervjuet ute. Kanskje litt nipplig, egentlig. Vi klarer litt. Ja, det er dritt kaldt ute. Vi er ikke et intervju mer ute. Det var det tosket av oss. Vi må gå inn. Kan dere fortelle litt om hvordan dere har kjent det, egentlig? Gjengen seg imellom eller fra tidligere. Det var godt med noe varmt nå. Nei, altså, det er iskaldt ute. Dere har jo spilt i band sammen før. Og... Så, jeg og Otto, vi gikk jo på barneskole sammen da. Og så gikk vi på ungdomsskole sammen. Men Håkon er jo noen ti år eldre. Så... Jeg er jo noen ti år eldre, og først så var jo disse mine groupies. Når jeg var rockestjerne tidlig på. Det er faktisk sant, ikke? Jeg spilte i band som en clown en gang, for lenge, lenge siden. Og vi eksisterte et år eller to parallelt med dette bandet som vi spilte i, og så... Så møttes vi. Hvorfor gidder dere å bruke tid på å lage og spille musikk? Hvorfor vi gidder? Ja. Og vi er ikke flinke til så mye. Vi er ikke så gjerne flinke til å spille musikk heller, men... Så grunnen for å spille musikk er jo at vi møtes en gang i uken. Ja, det er jo ikke egentlig alltid musikk. Nei, altså, vi har en unnskyld. Å spille musikk er jo kanskje overdrivet hvis du kaller det det, men... Syklubben. Med gitarer. Ja, du skal... Det er jo egentlig bare en unnskyldning for å møte seg en gang i uken og gjøre noe helt annet. Det er derfor vi har en syklubb. Det er derfor vi gjør det. Det gjør det til, faktisk. Det var faktisk jævlig kaldt det. Men er det litt sånn trekk her i dag? Jeg føler det. Det er litt trekkfullt her også. Jeg vet ikke... Ja, det er iskaldt her. Er det trekk her? Skal det... Vi må... Vi kan gå inn i stuen. Jeg tror kanskje vi skal gå inn i stuen. Ja, vet du hva? Det var godt med noe... Litt leskende, dette. Ja, faen litt sånn varme i blodet. Så ser det litt kaldt i dag. I de bandene du har spilt, og gjerne med trommisen din, Loke, så har du hatt et eget tellesystem for å spille disse litt avanserte riffene dere har. Ja. Kan du si noe om det? Nei, akkurat det der med tellesystemet, ja, vi måtte bare lage vårt eget tellesystem. Når vi skjønte det, vi kommer an til å forstå hva dere mener. Lager dere sangene før vokal kommer? Sitter du bare og plukker på gitaren, og så plutselig finner du noe som liker, og så spiller du det om igjen. Og så ligger du til litt, og så litt, og så har du kanskje et annet riff på før, og så ser du hva som passer. Ja, det er litt sånn det funker, og så er det hvis du bare har en eller annen form for rytme i hodet, eller i systemet ditt, som du må sette ut, så altså, du kan ikke forklare hvor du kommer fra, bare her. Det er bare en rytme, og så prøver du å sette den inn i gitarriff, og så noen ganger så funker det, og noen ganger så funker det ikke. Og så hvis du sitter hjemme og mekker og legger ting oppover hverandre, så blir jo det kanskje enda bedre, sant? Du sitter og så kan du spille inn en gitar ekstra, og så kan du legge på en melodi, og så finner du en trommetakt som passer, og så plutselig så har du en helhet som funker. Men, nei, altså, hender dere at dere jammer frem noe på øving? vi treffer ikke hverandre så mye at vi har tid til det.
Altså det har jo skjedd det også, men det er jo... Ja, altså det har skjedd det tydelig, vi drikker jo... Men det er ikke ofte, ja. Det var i begynnelsen, når vi tar på... Nei, hva faen, altså vi har ikke tid til det der. Vi likte det bare, det er jo... Ta en ting om gangen, og så, ja, vi får bruke det. Nå er jo stemningen stort sett såpass kvalm at vi prøver ikke å snakke så mye sammen på øving, og da er det bedre å komme med noe som er ferdig og ikke trenger å diskuteres. Helst egentlig ferdig innspill. Helst. Det er det beste. Da blir alt mye mer ryddig med en gang. Jeg har hemmelig nummer her nå. Åh, du kan jo da få til peis, og hvorfor ikke du fyrt den? Yes, Mr. Frontman, kan du fortelle... Hva handler tekstene om? Er det du som skriver tekstene i det, i hele tatt? Nei. Kjøpt hus... Ja, nei, det... Aldri noe takk å få, er det vel? Men det er greit. Ja, for å si det sånn, jeg har råd nå til å få en ny gulltann. Ja. Så vi bytter litt på det da, Otto for pengene, og... Håker for å skrive. Ja. Jeg tror jeg skrev noen av tekstene på debutplaten. Når jeg begynte å skrive for Led Slash, det ble bare leftovers. Men nå på nye platen så har du skrevet alle, ja, ikke det da? Ja, og nå når vi begynte med, nå har vi kommet ut etter de to EP-ene, så har vi tre singler ute. Nå skriver jeg alt igjen. Men nå fikk jeg sparken for de to andre bandene jeg spilte i. Eller, ja, det ene bandet var jo et soloprosjekt, men... Likevel fikk du fint, ja. Ja! Sparken fra to band. Og da må jeg spørre hvorfor, siden det du sa det. Det er jo ikke så vanskelig. Jeg har det. Nei, det ene bandet var... Nei, jeg har ikke fått sparken. Det var en vittighet. Jeg hører mye mer på hiphop og pop, egentlig, enn hva jeg gjør metal. Hvis du filmer ut her nå, så kan du se en fallskjerm. Det er litt fett. Det er jævla relevant, liksom. Og her kommer du inn på et litt sånn sensitivt område, for det at her snakker vi litt sånn aldersforskjellig i bandet. Litt. For jeg har jo alltid spurt Håkon om hvordan er det å spille med den nye generasjonen, og hvordan føler du det fungerer? Fungerer stort sett jævlig dårlig, men altså, du gjør det beste ut av det. Nei. Det er veldig rart å spille med så, så små mennesker. Du er fallskjerm hvis du vil filme. Jeg skal ta den. Filmen er falsk, jeg mener. Dere har spilt en del konserter etter hvert. Det har vi ikke, du har ikke gjort litt research. Nei, jeg tror vi har gjort mer enn det. Vi har spilt konserter. Nei, nå snakker vi, ikke du. Når du var voksen, ja, og vi var ungdom, ja, da gjorde vi noen konserter. Ja, nå var det ikke bra. Det begynte jævlig bra. Ja, da kom jo vi inn over alt. Og så gikk det gradvis jævlig dårlig, og så nå klarer vi knapt å spille en konsert. Kan dere nevne kanskje den beste live- eller sceneerfaringen dere har med dette bandet, Led Sledge? Jeg håpte du kunne si totalt. Men det er jo, siden 90% er på garasj, så må det være en konsert på garasj med den beste. Helt sikkert på garasj. John Dee og hva? John Dee og hva? Vi har spilt med Incense. Ja, vet du hva? Ja, det er greie gutter, det. Det er fine folk. Når hver gang vi har vært utenbys, så har vi alltid blitt tatt godt imot. Det har vi. Og så har jo kanskje gjerne... Det, problemet er jo... Hver gang du spiller i Bergen, så er det Tommy som stiller. Og det merker vi. År etter år, så er det færre... Populære det i det. Ja, ja. Men så er det færre og færre Tommy som stiller på det konsertet. Det blir drittlei. Så vi ser jo nye folk som kommer. Og det er jo grådig kjent. Jeg synes det er litt kaldt nå også. Er det golvkaldt her? Hva faen er det går? Det trekker litt. Det er jævlig kaldt, da. Jeg heller går hjem og fyrer litt i, og... Ja. Kan dere si det beste backstage-øyeblikket dere har? Har det skjedd noe fett backstage? Er dere sånn Motley Crue-band som fester backstage, eller? Det beste er når vi er alene. Ja. Så dere har, som mange andre band i de siste årene, så har dere fått deres eget ølmerke, er det så? Nei. På... Du går i garage og ber om Les Ledge, så får du en bra drink. Det får du. Jeg tror vi slo fra oss denne verdens... Vi vurderer Sverige en gang. Det er jo et lite stykke. Det har jeg ikke hørt om, men... Men det involverer ikke alle i bandet. Se jo. Men driver dere og spiller inn en ny plate akkurat nå, faktisk? Det er faktisk sant. It is true. Hva synes dere om musikkindustrien i Norge? Har dere... Altså... Er dere godt mottatt for dere? Er andre band i deres den sjanger godt nok mottatt? Ser det ut som vi er veldig godt mottatt der, og ser det ut som vi mottar den veldig godt? Musikkindustrien og Led Sledge har aldri hatt et forhold. Nei. Hvilken radiokanal foretrekker du om morgenen? P1. Hører du seriøst på radio hver morgen? Ja, jeg gjør det! Ja! Hører du etter da?
Ja! Vi hører på P3! Det er men vi har blitt spilt på Pyro, de var veldig glad i oss. Nå ja, P3, det er ungdomskanalen. Merket du det? Hva du? Når de først begynte å spille oss en del ganger, ja. Så gikk de under. Yes, dere har fått varme. Ja, vi gjør sånn. Ja, ok, ja. Er det bra? 3, 2, du teller ikke siste, det er poenget. 3, 2, yes, da er vi i gang igjen. Det var engelsk. Ja, dere fikk varmen i dere, ser jeg. Hva er det? Det var en forklaring på det. Dette er varme i glass. Det er en regel med LED Sledge, du kan aldri drikke dem fra hånd, du må alltid drikke dem fra bordet. Du må drikke dem fra sugerøret. En av de tingene som er fantastisk med LED Sledge, er jo det at dere gjør alt selv. Det er ikke dette bandet, det er det bandet. Mm. Det er ikke det flere bandet. Mm. Det er det bandet. Det er det bandet, LED Sledge. Det bandet der borte. Det bandet dere er, dere gjør alt selv. Dere lager musikken, selvfølgelig. Dere spiller inn hos... Det er ikke alle band som lager musikken. Nei, det er ikke det. Det er sant. Men det er ikke så viktig akkurat nå. Vi gjør det. Dere lager musikken, og dere lager coveret, dere lager musikkvideoene. Dere gjør alt. Kan dere fortelle litt om det? Vi har mye fritid. Husk aldri løft drinken. Du skal alltid bruke sugar. Du skal aldri drikke samtidig. Jeg tror nå må vi drikke. Nå må vi drikke alle sammen. Kanskje vi får lov å ha litt privatliv? Det er flere folk med i dette bandet. Ja, sagt, vi er en enhet. Vi er ett. Jeg tror ikke du har lov å ta på sugar. Du skal... Jeg tar på deg min. Ikke hvor dere ikke vil komme, hvor vil dere gå med musikken? Helst hjem! Helst bare rett hjem i stuen. Jeg vet hva vi vil. Vi vil lage en plate til. Etter denne? Etter denne. Så skal så, faen! Ja. En til! Vi skal jo spille en konsert i september, skal ikke vi det? Det som er kult å nevne da, det blir fremdeles i Bergen. Ja, det var det, dere sa det. Men ja. En artig ting å få med, det er fri aldersgrense. Fordi at ingen over 18 vil se oss. Nei, på ekte så er det faktisk en festival i Bergen nå i september. Jeg husker ikke da, 14. 10. er det vel til, kanskje, ja, september. 10. september til... 9. til 10. Ja. Ja, det er fredag og lørdag i september. Ja. På Verftet. Hva heter festivalen? Den heter The Edge Nordic. Det jeg lurte på, altså rockmusikk da, er det på vei ut? Kommer det til å dø helt ut? Er det ingen som kjøper gitarer lenger? Kjøper du gitarer? Kjøpte du en gitarer med en gang du ikke var sånn? Har du en gitarer der nå? Ja, ja. Jeg er så glad jeg fikk solgt en gitarer. Jeg er så glad. Jeg har lakert den svart, så nå ser jeg også. Det hjelper ingenting. Den gitarren her, den er din for life. Er det noen spesielle band dere ønsker at... Eller er det noen band dere vil fremme? Noen spesielle band dere kan name-droppe, liksom? Så dere føler at dere får mer oppmerksomhet fra publikum og... Kristoffer. Radio og... Kristoffer. Ja. Hva band spiller du i? Jeg spiller så mange band. Jeg har å si ett. Avertia. Avertia. Ja. Jeg vil at Avertia skal komme frem og gjøre det stort, så du kan slutte med dette. Pisse, du holder på med her. Sånn at du kan gå ut og bare spille og kose deg. Slipp å gå dør til dør og intervjue venn og drite deg ut sånn som du gjør nå. Herregud. Er du ferdig nå? Men er det flere bander kan vi nevne i sånn... Spiller du flere bander? Hva er det du skal frem til? Det blir bra varmt, dog.